Ytterdøra di, det er et sted hvor du fort kan trekke kaldt inn i huset ditt. Og da vil jeg sjekke om den tetter ordentlig. Her sånn, så ser vi at døra ikke tetter ordentlig. Det betyr at den strammer ikke så mye som den skal. Og det er det faktisk ikke så veldig vanskelig å gjøre noe med. Denne døra, den er 25-30 år gammel, og da har den et justerbart låsblekk. Og nå skal vi vise deg hvordan du kan justere dette låsblekket. Låsblekket er festet med 2-4 skruer, og de er enkle å skru ut. De sitter her, her og inne i selve låskassa. Ikke farlig. Så tar du ut låskassa. Og så her. Her ser dere, her er det stillskruer. Og de kan du justere gjennom å skru på den. Og stramme eller slakke, sannsynligvis så må du stramme den. Og på den måten så kan du stramme sånn at låsen holder ordentlig inntil. Det er et lite unntak, og det er gamle låsblekk. På gamle dører, mer enn 30 år cirka, der er det lite du får gjort selv med å justere låsblekket. Der er det ingen stillskruer. Da er den på plass. Det er også lurt å sjekke om dørhengslene sitter ordentlig. Tyngdekraften og det at for eksempel unger henger i dørhåndtakene, det gjør at særlig det øverste hengselet løsner. Og så får vi se hvordan døra faktisk slår. Jo, den sitter.